Han spiser maten sin. Ja, Spiser maten sin. Ja, han spiser mat. Han var så suveren i spurten mot veldig gode konkurrenter at jeg tror det blir bedre i år enn det har vært noen gang. Du sa jo også nå at han har aldri vært så trent så tidlig i sesongen som nå. Men det som ikke har markert seg i langrennsåpningen her i år, er jo svenske Johan Olsson. Han var suveren på gårsdagens 15 kilometer, knuste Northug med over 12 minutter. Tror du Olsson er mannen å få denne sesongen? Johan Olsson er en veldig god spiller. Han var på det svenske laget som vant gull i OL i 2010. Han har vært tilgjengelig i et par mesterskap, blant annet i Statoil i 2010, da han kanskje hadde sin beste sesong til nå. Og han har lett virkelig av andre svenske løpere, men står ikke noe tilbake, hverken fysisk eller psykisk eller prestasjonsmessig.